Kasi Miranda? Wow! Alright! Alright! Du, vad skummer då? Yo! Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen. Mitt navn Fredrik Norvin, og det kjempehyggelig å se deg. Og hjertelig velkommen til episode 5, folkens, av Minecraft Hardcore Simen. Jeg ønsker å starte hele videoen her med å si tusen hjertelig takk til deg som ser. Tusen hjertelig takk for alle hyggelige kommentarer som dere har kommentert. Altså, jeg har satt så sinnssykt stor pris på det. Det gjør meg så utrolig godt, ettersom jeg har jobbet så ufattelig så sinnssykt mange timer mens jeg er her allerede. Altså, det betyr så sinnssykt mye, så jeg tror dere aner, folkens. Så, hvis denne videoen her når 500 tommler opp, så kommer jeg til å ha en giveaway i neste episode. Så altså, husk, kjør på, legg igjen en stor tommel opp på videoen, ta strøm en gang, abonner på kanalen, og sist men ikke minst, husk å trykke på bjella. Så det nye huset fra forrige episode ble seriøst helt fantastisk. Altså, det ble prikken over igjen, og den passet så sinnssykt godt inn her. Og jeg liker også den, liksom, den break and the contrast fra liksom, fra den birdshooden som jeg har her da på veggen. Synes det også var veldig fint, så det ikke blir på en måte kun mørkt på mørkt på mørkt, men det også har en liten sånn brytning, en liten sånn break da, om man kan få til å si det sånn. Så altså, egentlig tar jeg en liten omvisning egentlig på hvordan alt sammen ble. Her har vi kua, her har vi søva, de koser seg inne i denne båsen sin her, så det er egentlig ganske sånn praktisk ut, egentlig. Jeg skulle effektivt. Storm er selvfølgelig med. Vil du ha en biff eller her? Vær så god, kompis. Vær så god, Storm. Bare hyggelig. Og så kan vi altså gå inn her. Altså, i forrige episode så ønsket jeg ha døra her, men det ble dessverre her i stedet for, på grunn av at den her er alt for nærme, og jeg gir til å stige. Så heller, så ble inngangspartiet her. Litt armor stand, lantern, vi har litt lys, vi har en furnace her, vi har saks som vi alltid tar oss og henger opp etter vi har klippet til den søvva. Det kan vi bare ta oss og henge opp her. Litt av den flow post, litt av den stormen blomster, noe som også er fantastisk. Og så har vi da andre etasjen. Ikke helt ferdig med den her enda. Jeg tror at jeg mangler til den bookshelf, litt andre ting som jeg ønsker å implementere. Et sikkert kommer til å ha det sånn her heller, men det her er i alle fall den midlertidige løsningen. Så her da, jeg har byttet ut det. Jeg har byttet et vindu her, men det vinduet er jo ikke, jeg vet du. Herregud, det går an. Men det er jo ikke bare det som har skjedd, folkens. Det er jo ikke det, vet du. Den greia som vi har her, som jeg begynte litt på forrige episode, den har jeg selvfølgelig gjort. Gjort ferdig, og fy flate, jeg tror seriøst jeg har brukt 2 timer på det her, altså jeg har brukt så urovekkende lang tid på det her. Så, veldig enkelt, veldig fin brytning i kontrasten, bruker coresters, bruker spruce, som vi har her, som vi ser her også på veien. Her setter jeg opp enkelt og greit, egentlig kun stone og stone bricks, jeg tror for at det ble ganske fint, ble ganske stille igjen. Og så digger jeg denne kombinasjonen her, hvor vi har litt sånn blokkene og litt sånn slabbesa som vi har her. Og spesielt kjøper jeg faktisk her. Kjøper liksom på taket her nå, kjøper hvordan liksom dybden er her. Spesielt her, og dere digger jeg utrolig, utrolig godt. Og så, sist men ikke minst, bare liksom hele fullfølelsen av det her. Veldig, veldig stille, altså. Jeg ønsker å ha en liten vei som går veien her nå, litt lenger ned, og så skal vi ta oss lage en liten sånn nedderportal. Her tenker jeg kanskje i neste episode. Og så kan det være liksom at det skjer ut som på det nede portalen på en måte har altså det er liksom, det kommer som en bannelse på det der grotterommet der. Men i dagens episode tenker jeg at vi skal ta oss jobb litt med det området her, og tenker å slette opp et lite drivhus som skal passe også ganske fint inn. Men for at vi skal ta oss lage et drivhus som regel består egentlig mest sannsynlig, som består egentlig bare av glass, så må vi selvfølgelig ha glass. Har jeg det? Nei, jeg har veldig, veldig lite, og jeg har ikke funnet noe desert biome her i det hele tatt. Så der har vi dagens utfordring med å finne et desert biome, og det kan være sinnssykt langt unna. Eller så kan det være bare rett i nærheten. Altså, jeg gleder meg til å dra på oppdagelsefeil, men liksom bare for å sjekke, altså. Dere kan høre at jeg gir meg, dere kan høre at jeg gir meg. Altså, jeg gleder meg kjempemasse til det her, altså. Så dette tror jeg kommer til å bli en veldig lang episode, rett og slett fordi at jeg føler meg at nå går jeg egentlig bare i sirkler, selv om jeg egentlig ikke gjør det, men altså, jeg ser jo nesten ikke noe fremgang whatsoever. Altså, nei, kødde! Skikker, folkens! Skikker da! Ah, for real? Ok, deep noe, deep noe, kødde du? Kødde du? Det jeg skal ta oss og si da, det er liksom sånn, vi kommer liksom fra skogen, altså det er på en måte det er, eller fra liksom... Vi kom liksom fra skogen, og så var det svamp jeg tatt med, det var på en måte vanlig wood, og så var det på en måte de store fjellene og alpaka som er her. Der har vi også en liten skog med snø i. Klarer jeg det oppe her? Jeg gir meg klarer det. Oppe. God freaking damn, det var close. Det var sinnssykt close, og så har vi liksom sånn fjelltoppa borti der, og vi har liksom sumpen, og så vi har på en måte de samme biomesa overalt, og det er liksom, det har ikke vært noen variasjon da, i det hele tatt. Jeg føler ikke at det på en måte skjer noe, hva skal jeg si?
noen andre endringer egentlig heller. Antom liksom denne nederportalen som var borte der, det var jo dødsstille. Jeg tror ikke jeg har funnet en sånn før heller, faktisk, for å være ærlig i Minecraft. Altså, den her kan vi jo faktisk mer eller mindre aktivere da, men vi har jo ikke noe flintens stil, har vi ikke? Nei, har ikke noe flintens stil, hva er herre for noe? Altså, herre er jo dødskult. Kan vi bare liksom legit bare ta oss en kjapp tur til nedre da? Og så har vi jo greier her også. Altså, vi skal liksom finne en desert biome. Vi skulle ikke finne en nedre portal, vi skulle gjøre en nedre. Men ok, greit. Vi kan jo ta oss og gjøre det. Alright, da skal vi ta oss og tenne på. Og der, da er nedre portalen klar. Så jeg er veldig spent på å se om det her er det her en felle. Og så kommer vi til å dø med en gang, eller? Hva er det som kommer til å skje nå? Men vi får i hvert fall ta oss dratt nedover. Fy flate, jeg er spent å se på hva nedover enn det der, ass. Jeg tør egentlig bevege meg helt nedover, eller? Vi kommer rett til en fantastisk, forferdelig start! Her tror jeg ikke å være for å si det sånn. Altså, her var det jo faktisk det jævligste jeg noen gang har vært med på i hele livet. Altså, seriøst, det var jo som å dra til en bastu fullt med... Det var jo bare et helt lavabasseng der i et sånt basalt biome. Nei, fy flate. Altså, nei, glem det. Kom så, vi veiler. Vi skal finne en desert biome. Vi skal ikke nedre der. Altså, i hardcommon, folkens. Altså, vi har bare en sjanse, og så dør vi her. Så er det ikke noe kjære mor, altså. Da er vi død. Da er det seriøst eiten når vi er tilbake. Da er scenen slutt, og det ønsker jeg jo overhovedet ikke. Så da legger jeg og Storm ut på et nytt eventyr, og som dere ser her nå, så er det selvfølgelig enda mer fjell. Enda mer skog her som er på andre siden. Ingen gladnyheter akkurat her. Her kanskje har vi i alle fall litt sandfjell, sandøy. Kanskje det er noen gladnyheter borte her. Jeg håper ikke det, altså jeg krysser faktisk fingrene på at det er noe spennende her nå. Kom igjen da. Oi, hva i svarteste er det for noe? Åh, jeg skjedde lave under da. Derfor er det så mye kelp, ja. Skjedde ingen verden siden hvorfor det var der. Men, jeg tror kanskje det her er nærmest vi kommer med liksom en ørken. Den lille liksom, den sandøya her. Altså, jeg skal ta oss og svømme litt randet, eller bare ta oss og bygge båten her litt lenger. Kanskje, ja, kom igjen, har vi enda en sandøy, eller? Har vi seriøst for real enda en sandøy? Eller er det Sara? Nei, kom igjen da. Kom igjen da. Altså, jeg hadde virkelig ikke sett meg at det skulle være så vanskelig å finne en Sara. Altså, en ørken. Altså, jeg hadde ingen verdens anelse på at det skulle være så sinnssykt vanskelig å finne en Sara. Nei, men du, folkens, da får vi bare ta oss og finne oss i alt det vi har her. Vi har nå vandret i så sinnssykt lang tid her nå. Så vi får bare ta nøye egentlig med det vi har her, altså. Vi får ta oss og gjøre det. Heldig nok for min del, egentlig, så har vi faktisk gode shurikens her også. Vi har nok i alle fall, så vi har litt annet å gå på. Det egentlig jeg skal finne var bare en ørken, men det fant vi dessverre ikke. Så da vet jeg, folkens, at hvis vi skal til en ørken, så må vi rett og slett ta oss og bruke en endeportal, eller kanskje vi må gå en annen vei. Altså, nå gikk jeg en vei av vest, nord, øst, sør og hele pakka der. Så at her er god, selvfølgelig, så er vi endelig på vei, og vi er tilbake. Der ser vi våre fantastiske tårn, og det som er så morsomt, det skjer faktisk nesten ikke husene som vi har bygd heller. Det er liksom at det er gjemt i skogen, noe som også er veldig, veldig kult. Det skjer på en måte bare et tårn der, men du vet liksom ikke at, ok, der er det kanskje et samfunn. Nå har jeg bygd seriøst, da jeg filmet i starten en time her, liksom, og jeg er faktisk veldig usikker på om jeg faktisk sa det på starten av episoden. Hvis jeg ikke har gjort det, så kan jeg ta med glede og se noe. Vi skal ta og lage et drivhus, skal vi se. Spruce log har vi her, dark walkfold, vi trenger denne der, vi trenger det, vi trenger det, vi trenger ditt, vi trenger datt, vi trenger liksom, altså alt vi kan ta oss og ta med. Så hvis jeg prøver å visualisere her nå da, egentlig på hvordan det her kommer til å bli, så må jeg vel ta også lagen fra dere spektere som vi har i området her nå. Så jeg tenker at hvis jeg tar oss og starter med i alle fall enden som kan ta oss og være her, så skal vi ta oss og lagen, skal vi se, inngangen skal få vel 3 blocks, sånn som er her. Den er grei. Akkurat som dere, ja, Storm, hæ? Tror du det blir nice, eller? Jeg tror det blir faktisk dritnice. To stykker her, vi skal da ta 2 glass her nå, og så skal vi ha 2 stykker her nå, og så 2 her, og 2 her, og så... Ja da, Storm, jeg vet at du er gira. Jeg vet at du er veldig gira på at du skal ta oss og lage et drivhus. I know. Og så skal vi også ta oss og lage en inngang her også, siden det skal være innganger fra alle retninger. Og nå ser du ikke det at nå må ta oss og flate ut hele greia her. Så alt er jo egentlig mer eller mindre ferdig. Det mangler egentlig bare fullfølelsen. Men altså, bare se på hvordan det her ble, folkens. Bare se på hvordan det her ble. Altså, det her ble jo ikke... Altså... Det går an, altså, det går an, altså, tjukk i poppen, det virker det går an.
Altså, det er så tøyt. Jeg må ta sånn riv alt sammen, så må jeg bare ta og så bruke dørt og bare fylle på alt sammen, og så må jeg bare ta og så rett og slett bare ta og så bygge hele greia på ditt igjen. Og det her er jo helt natt. Så da folkens, da har jeg tatt aller siste glasset som vi har, og fargelagt det hvitt. Nå har vi hvitt glass, og se på hvordan utformingen her ble. Det blir en god del terraforming, det blir det, men vi har i alle fall kommet oss videre. Vi har i alle fall sott og greier, og nå kan vi allerede nå begynne på selve drivhuset som vi da har her. Fantastisk, skal vi se. Tar vekk i alle fall denne øksa her. Vi skal ta og gjøre her nå, vi skal ta bare og så gjøre sånn som det her. Sette opp den her, for nå skal vi begynne å gå innover. Så vi gjør sånn som det her, og så setter vi den opp sånn, tenker jeg. Skal vi se, prøve å ikke waste noe i det hele tatt, whatsoever. Hvordan var det gjorde det? Sånn, alright, nice. Og så blir det sånn, og den blir der. Altså, jeg har ikke siltgjort, så jeg var veldig varsom egentlig på hvordan jeg bruker og på hva jeg gjør med alt her. Og så på toppen skal vi ta og så fullføre mer eller mindre med akkurat. Akkurat, og gjør det sånn som her. Nydelig, det blir veldig stilig. Sett opp en stair her nå, og så en spruce up langs. Den kan vi forstå at vi egentlig bare har her. Slab der, og så etterfølte jeg med spruce up der på toppen her. Så det er på en måte overlappet, og vi får på en måte en sånn liten finish på noe som blir også veldig, veldig stilig. Sånn som dere. Kult. Og så på toppen av hele, nesten på liksom prikken over igjen da, så blir det egentlig å gjøre sånn som det her. Bare få på en måte fullført det. Så vi klarer altså å bruke på absolutt alt det vi hadde gjennom glass. Jeg hadde to glassblokker igjen, og sånn her ser glasshuset, eller drivhuset ut akkurat nå. Jeg skal ta og så jobbe litt med interiør, eller liksom en, måte, en inngang på selve på måte, drivhuset, siden at vi har fire innganger. Det skal jeg ta og så legge opp en liten port på. Og så er det mulig at jeg tar og bytte ut enkelte greier, kanskje med noe dark oak og noe så lignende, sånn som i det duren her. Men i alle fall, det som står liksom på checklista mi da, det er på en måte at jeg skal ta og gjøre det om her til egentlig akkurat samme stil. Jeg skal ta oss og gjøre det om til coarse dirt og podzo. Faktisk her nå, så vi har en liten sånn break in contrast. Eller i kontrasten her også. Så skal gå nedover. Jeg skal ta oss og lage en liten. Tenk at jeg tar lage en liten som går her. Og så har vi inngangen på siden her i stedet for. Og kanskje så gjør vi et eller annet på siden her. Vi får forse, det er en god del terraforming som står igjen. Men jeg kommer til å bruke det her og på en måte lage sånne mer eller mindre sånne vannkanaler da. Jeg kommer til å fylle inn det her stairsen som vi har her med vann. Så vi ser på en måte at det ser ut som det, det strømmer på en måte vann hitover. Og så inngangen da, eller selv på en måte veien her, skal være en samme kombinasjon av hvordan veien kommer til å være. Så det blir en kombinasjon av podzol og coarse dirt. Og så har vi det store greien som vi skal ta og så gjøre og fullføre i midten. Noe som jeg i alle fall tror kommer til å bli dødskult. Og det er den hele greia. Så vi har ikke bare sånn helt tilfeldig stor gap liksom i midten her nå. Neida, altså er du gæren? Selvfølgelig har vi det. For i midten her, folkens, så skal vi selvfølgelig ha ingen andre ringere enn et gigantisk stort tre som skal da gå ut herifra. Og det tror jeg blir dødskult. Skal vi se, prøv i alle fall å få en fin rot her nå da. Altså det er jo på en måte det som er det vanskeligste, å på en måte få en fin trærot som skal ta oss og gå oppover her. Om den ikke blir for tynn, eller om hvordan den blir. Nei, jeg aner ikke. Det får bare se på hvordan den her blir. Det her skal bli så sinnssykt spennende. Sånn, og så skal den selvfølgelig fortsette å gå oppover. Skulle kanskje ha en liten sånn break, kanskje, for å se sånn, om det er mulig å si, jeg vet ikke. Så etter å ha jobbet på det drivhuset her en liten stund, så ser det ut sånn som det her. Det ble ganske så mye fetere enn det en gang var, så jeg ønsker egentlig bare å ta med dere på hvordan jeg på en måte har gjort det. Sette opp en liten sånn hobbit-inngang egentlig her, ganske stilfullt, digger det. Og så brukte en kombinasjon av den her stripte spruce-buden som vi har her gjennom hele her. Ganske så fett, og så har jeg også flyttet den her over et høyre og brukt av trapdoors på siden. Men hvordan er det egentlig jeg har laget dere døra her? Jo, veldig enkelt og greit, jeg har startet med stairs på begge siden, sånn som det her. Og da etterfylt med en over her igjen, sånn som det her. Videre under hit så bruker jeg da trapdoors for å få at du får den der rundingen som blir ganske fin da. Så det ikke blir en så veldig sånn stor og stygg sånn chunk runding. Det er jeg så veldig happy for. Jeg er glad i. Sånn, setter jeg opp en stair der, og en stair der, og en stair her. Så får du den der kule mønstret som vi har her på siden. Det synes jeg også er veldig, veldig fett. Sånn og sånn, så går det på en måte opp i ett. Og så veldig enkle for miner også. Ohoho! Alright! Alright! Glem det. Storm, Storm, hvor er han? Storm, du må hjelpe meg. Gjør det, bro, du må hjelpe meg. Ok,
Så videre oppe her så satte jeg opp også en stair som skal opp hit. Her har vi selvfølgelig også en... nei, det gikk ikke. Gjør det sånn som det her, og så utover så skal han gå innover, så måtte jeg få den her hardsirkelen. Samme skal jeg ta og se på andre siden, sånn som det her, og sånn som det der. Nydelig. Og så blir det vel under på den andre som er der. Opp med slabsa her nå, og så på den måten her nå, og så kan vi ta og se sånn på siden her. Sånn på siden her, og på toppen, må vi bare ta oss og fjerne her nå. Ta ut stairs, du får litt av nyanheter også, så det ikke blir bare på en måte sånn en ting. Så sånn gjør man det, folkens. Easy peasy og videre ut på siden her nå. Jeg kan ta og kjøre på den siden her da, hvis det ikke var noen skeletten som var nærheten. Jeg tror faktisk det var det. Jeg er litt usikker. Ja, ja. Det skal gå i hvert fall veldig fint. Så må vi ta og sette opp bare videre bortover her nå. Skal ta og sette opp slabsa, og så skal vi gå over. Og så på toppen her nå, skal vi ta og kjøre det andre vei. Det blir vel det nærmeste, tenker jeg. Det blir det. Så vi sier at jeg fyller opp med ene med en lantern, og så en spruce chapter på siden. Opp, en lantern. Trapdoor, lantern, trapdoor, lantern, trapdoor og lantern under. Så fy flate, folkens, for en episode. Den her var så sinnssykt lang. Jeg gleder meg virkelig til å faktisk klippe og redigere hele episoden her til dere. Jeg håper virkelig at du koser deg, og gleder deg til neste episode på hvor vi kan ta og se på hvordan det her drivhuset ble. Håper virkelig du gleder deg til og ser virkelig frem til det. Tusen takk for så videoen, ta og legge en stor tommel opp videoen, kommenter på hva du synes under kommentarfeltet. Abonner på kanalen, sist men ikke minst, husk å ta og klikk på bjellet, så snakkes vi veldig snart igjen med en helt ny video. Alright, ha det godt.